Jeg skal snakke om oppgitt tema skam. Jeg skal snakke om det på litt forskjellig vis. Jeg skal knytte det spesielt opp til rus og avhengighet. Som terapeut så har jeg liksom lært meg at det er ålreit å begynne med litt smalltalk, og så kan vi liksom ta det videre. Jeg er glad i å lese, så jeg klarte å få tak i her en dag notatene som Knut Hamsun skrev til Sult. Dette har dere ikke sett før. Øverste setning her. Jeg blir syk av smerter og skam. En annen litterær referanse. Den lille prinsen av Saint-Exupéry, han reiser rundt, og der møter han drankeren. Og der står det. Drankeren drikker på grunn av sin skam, og så skammer han seg på grunn av sin drikking. Det er mye av også avhengighetstematikken når vi snakker om de mer emosjonelle aspekter av dette. For øvrig, det kom på fredag i Paris en bok av en fransk affære, den skandalesuksessfulle forfatteren som heter Michel Houellebecq. Han er en skikkelig bølle, men han skriver fantastisk bra. Boken kom på fredag i Paris, den hadde et førsteopplag på 320 000, og heter Serotonin, så han er jo faglig relevant. Og der er han, i det en gang katolske Frankrike, så er han relativt skuffet over Gud. Han mener at Gud er middelmådig, han har slurva med skaperverket, blant annet dette med selvfølelse og rus, sier han. Der fikser han det ikke. Det jeg nå skal si, jeg litt nervøs for å si, for jeg litt usikker med å si det, for det høres ut som jeg på en måte fremhøver meg selv, men jeg har valgt å si det. Men det er en del av smalltalk. For omtrent 20 år siden så ble jeg spurt om å skrive et lengre forord i en bok som heter Wiens psykologi, som er skrevet av en italiener på 1800-tallet, en som heter Amicis, som er på en måte Italias svar på Bjørnson. Han skrev om Wiens psykologiske virkninger, og skulle jeg skrive et langt forord. Så satt jeg og skrev da, og så skrev jeg en tåpelig setning, som jeg har angret på veldig mye senere. Jeg skrev nemlig, av og til lurer jeg på om jeg er født med minus 0,5 i promille. Det uheldige ved det var, altså det var egentlig en fin setning, synes jeg, var at da var det tørketid, det var tabloidtid, det var agurktid i aviser, og da var det en journalist i Vårt Land som laget et førstesideoppslag. Norsk forsker mener at vi er født med minus 0,5 promille. Det ble en agurk den sommeren, og jeg ble plaget av dette tabloide våset. Og det har jeg fortsatt blitt. Med uregelmessig mellomrom så får jeg liksom bedt om å kommentere hva vi skal gjøre med det at vi er født med minus 0,5 promille. Vi er nok ikke det. Men så kom det litt sånn litt lykkelig vri på dette her en dagen, nemlig jeg fikk en henvendelse fra en av Danmarks beste filmregissører som heter Thomas Vinterberg, han som har laget filmen. Og han har nå laget et filmmanus som heter Druk, om å drikke, hvor da det er fire venner med dårlig selvfølelse som tester ut Skårderuds hypotese. Ja. Så jeg har lest med litt skrekkblandet fryd, og det går til dels veldig dårlig. Det er noe som heter overdosering, og så går det ikke så aller verst. Så det er litt interessant, fenomenologisk, hva betyr dette, og nå kommer jeg til poenget, at vi bruker rusmidler for å regulere selvfølelse. Og da snakker vi ikke om Cecilies kjoler, men om forskjellige kjemiske substanser, forskjellige typer aktiviteter. Vi er ferdig med etter hvert å utvide vårt avhengighetsbegrep til å velge digitale praksiser og så videre, altså selvfølelsesregulering, skamtematikker. Vi må rydde litt i språket, fordi at ordet selvfølelse er et litt upresist begrep. Vi sier av og til selvfølelse, og så vet vi ikke alltid hva vi mener. Hvis en pasient av meg sier, selvfølelsen min vet du, da har jeg begynt å si, nei det vet jeg ikke. Vi må definere hva det betyr. Jeg har mennesker rundt meg med svært dårlig selvfølelse, på randen av å ødelegge seg selv. Jeg har kolleger som sier de har veldig dårlig selvfølelse, derfor ble jeg professor, sier de. Og jeg har mennesker med ustabil selvfølelse, det er kanskje det vanlige. Altså, vi er i varierende grad dårlig regulert. Vi bør kanskje tenke litt over hvordan vi bruker disse begrepet. Når vi snakker om skamfølelse og selvfølelse, så mener vi ofte det samme. Skam er ofte et annet ord på selvfølelse.
Noen mener at kanskje skal vi si at skam er navnet på den selvfølelsen som gjør at vi handler på den. Vi gjør noe. Noen ruser seg. Noen forsøker å bli best. Noen forsøker å bli tynnest. Noen forsøker å glemme. Svært mange unngår å komme til timen. Altså forbeholdet. Tilbaketrekningen. Men jeg tenker at selvfølelse og skamfølelse, det er ord som på mange måter går over i hverandre. Men det fine med begrepet selvfølelse, det er at, med skamfølelse, unnskyld meg, er at det minner om at vi har forskjellige kategorier følelser. Vi kan snakke om følelser på mange forskjellige vis. Vi kan snakke om en følelse som for eksempel heter vitalitet. Jeg kjenner at jeg er i live. Da snakker vi ofte, det stiger og det synker. Og så snakker vi av og til om følelser som handler om kategorier. Sinne er en kategori, tristhet er en kategori, aggresjon er en kategori. Altså vi prøver å ordne det i sekker og bokser. Noen mener at det er 7 grunnleggende følelser, noen mener at det er 9, og så videre. Skam er en av disse grunnleggende følelsene, men det er en av dem som skiller seg litt ut fra de andre, for den handler alltid om meg selv i forhold til andre. Aggresjon kan være aggresjon. Lyst kan være lyst. Skam handler alltid om hva jeg måtte fantasere om hva du tenker om meg. Skammen går alltid via den andre. Den er en selvobserverende følelse. Så det finnes ikke et selv uten en annen. Jeg synes ofte at vi snakker litt upresist om oss selv. Vi må snakke om oss selv i kraft av hvordan vi har det med andre, møter andre, og også betrakter oss selv via de andre. Det finnes andre selvrefererende følelser, stolthet for eksempel. Men kanskje noe av det viktigste med skam er at skammen går via de andre, og det er viktig å minne på at vi bør nok skjerpe en del av språket vårt når det gjelder sinn og psyke. Det er kanskje ikke alltid hva som er inni oss mennesker, men hva som er mellom oss mennesker. Mellomverner, møter. Og på mange måter så tror jeg vi snakker litt for mye om det indre livet. Kanskje vi skulle snakke mer om de sosiale møteplassene. Hva som oppstår. Skam oppstår i veldig stor grad i møter med andre. Når psykiatere, psykologer, barnevernspedagoger, helsearbeidere og så videre, miljøterapeuter snakker om skam, så snakker vi ofte om det som noe svært problematisk. Hvis filosofer og teologer snakker om det, så snakker de ofte på en motsatt måte. De synes det er for lite skam. Så la oss reflektere litt over skam er så mye annet i våre liv. Det er en balansekunst. Det sto på et av lysbildene vi så i stad. Det sto å balansere. En filosof ville kunne tenke at skammen er veldig nyttig for å beskytte mennesker mot andre mennesker. Jeg kan si at jeg hadde en kollega en gang som arbeidet i Tyskland, la meg kalle han doktor Mengele. Det er åpenbart at han manglet sunn skamfølelse. Altså det var grensekrenkende adferd. Goethe sier det er ærefrykten for mennesker og seg selv. Nietzsche var en som alltid skrev litt sånn ekstra litt godt. Han sa vi bør slutte å liksom fingre og tukle og slikke på alle ting. Hold oss litt unna. Det finnes noe som heter respektfull distanse, og så videre. Kierkegaard sier at av og til i våre liv så bør vi være vårt eget hemmelige politi, sier han. Vi bør sitte på skulderen, og så bør vi overvåke oss selv, og så bør vi liksom si nok er nok. Det er en fantastisk svensk forfatter som heter August Strindberg. Man skal ikke drive fjerndiagnostikk, men man liksom diskuterer var han psykotisk på 1890-tallet da han skrev boken Inferno. Det kalles Strindbergs Inferno-krise. I hvert fall så skrev han, jeg er Gud, skrev han. Noen vil mene at jeg er skamløst. Han kom seg, så han skrev senere, nei det er jeg ikke, jeg er bare en god nummer to, skrev han. Men skamfølelsen som er god, den regulerer forhold mellom mennesker. Men skamfølelsen som er god, den regulerer også at ikke jeg er tare av i grandiositet og storhetsvanvidd. Sånn sett så holder den oss litt på plass. Når vi snakker om skam, som jeg sier, så er det ofte fordi at skammen er problematisk. Vi møter ofte den dype skammen, og dypest sett så handler den dype skammen om en form for smerte ved at man, jeg, er en som opplever å ikke være elsk-verdig.
Jeg ikke verdig til å bli elsket. Jeg har ikke den verdien. Det den skammen vi møter. Men jeg synes vi skal huske på den gode skammen. Jeg kommer litt tilbake til helt på tampen. Nemlig behandleres gode skam når vi møter de vi møter i våre forskjellige jobber. Behandling kan være en arena for reparasjon og helse og helbred. Det kan også være en arena for å bli tråkket på igjen. Vi kan også være skamløse i vår yrkesutøvelse. Dette en illustrasjon jeg fant for mange, mange år siden. Dere ser ikke hva det står, men så rent objektivt verdens dårligste menneske. Står det der. La oss gå litt inn i fenomenet skam. Vi kan beskrive hvordan forskjellige mennesker kan ha det. Det en brittisk psykolog som etter hvert har blitt en viktig internasjonal røst, som heter Paul Gilbert. Jeg møtte Gilbert hans fagmiljø for cirka 20 år siden, nettopp i arbeidene rundt skam. Det jeg jobbet mye med da, det var skam og spiseforstyrrelser. De jobbet mye med det, men de jobbet også veldig mye med skam og depresjon, som var deres tema. Og Paul Gilbert har tatt dette videre. Rent faglig så tilhører han det vi kan kalle tredje eller fjerde generasjon innenfor den kognitive tradisjonen, og har brakt dette svært langt videre i retninger type omsorg, medfølelse med seg selv, compassion, self-compassion, de jobber mye med det. Altså den skamfulle opplevelsen gjør at du selv ikke synes du fortjener noe. Vi skulle møtes på et seminar for 2 år siden, og jeg mener han hadde gyldig forfall, for han hadde fått en avtale med Dalai Lama. Skriver veldig spennende, skriver grunnig om skam. Han sier at det finnes en yttre skam, vi blir påført skam, vi blir skammet. Noen skammer oss. En urscene for det jo selvfølgelig mobbingen. Altså, noen sier til oss at vi ikke verdige. Da, sier Paul Gilbert, det noen som tåler det. Så den yttre skammen gjør ikke nødvendigvis at de kjenner en indre skam. De står imot på en eller annen måte. Jeg snakket med en mann i går som sier at min bror og jeg ble mobbet, og han ble helt ødelagt av det. Jeg ble en mobber, sier han. Men så sier også Gilbert, men det kan være at en del mennesker som tilsynelatende ikke har erfart så mye yttre skam, allikevel kan kjenne på en stor indre skam. Så vi trenger disse forskjellige begrepene, og der ofte ikke kabalen går opp for oss. Da må vi kanskje tenke biologi, vi må tenke andre sider av sensitivitet, sårbarhet og så videre. Men vi kan møte mennesker som kjenner en stor, stor indre skam, mener at de ikke verdige, uten at vi har den åpenbare forklaringen der. Så vi må se både det ytre og indre, og at vi tåler veldig forskjellig. Noen tåler påfallende mye, noen tåler mye mindre, og så videre. Men hvis vi snakker om at vi møter mennesker som erfarer stor skam, så pleier alltid jeg å si at det i hvert fall 2 veier dit. Og den ene veien, det jo nettopp det å bli påført denne skammen. Det kan komme i grove former. Vi hørte i stad om overgrep. Vi hørte om voldtekt. Det en slags ytterliggående versjon av å fortelle et menneske at du ikke verdt noe. Og det man da ofte gjør at man internaliserer den holdningen som man har blitt vist. Altså, den som et offer for et overgrep blir jo fortalt av overgripere at du ikke verdt noe, og så blir den tatt inn, og så blir man selv en som lever og bærer den fortellingen om det. En veldig enkel måte å si det på, og en brutal måte å si det på, at det ofte feil folk som skammer seg. Mange av de som skammer seg, de skammer seg for andres skamløse adferd. Jeg har jobbet en stund. Jeg har møtt mange fenomener. Jeg har jobbet mye med overgrep og traumer. Jeg må si at det en av de tingene jeg synes faktisk personlig mest komplisert å jobbe med, blant annet. Fordi jeg erfarer av og til noe som jeg har funnet på å kalle vikarierende aggresjon. Jeg blir forbanna fordi folk ikke blir forbanna. Jeg synes det ganske vanskelig å leve med.
Jeg jobbet med en voksen kvinne lenge som hadde en lang incesthistorie med sin bror. Broren får bukspyttelkjertelkreft. Det en brutal og vond form for kreft med dårlig prognose. Og jeg kjente begeistring. Og sa det til henne, og hun irettesatte meg på det. Hun var nok langt mer fanget i et veldig ambivalent forhold. Hun satte pris på den anerkjennelsen hun fikk fra overgriper gjennom mange år, at han spurte, kan ikke du holde hovedtalen i min begravelse? Hun satt fortsatt i det mange måter, og jeg kjente på frustrasjonen over at her det feil folk som skammer seg. Og den skamløshet av adferden, den kommer ofte folk unna med, på en måte. Men det en annen vei, og denne kom jo selvfølgelig i alle alvorlighetsgrader. Det klart at noen vil si, ja, men det må man tåle. Vi har en hel ungdomsgenerasjon i dag, pluss mødrene deres og noen av fedrene deres, som vasser i en påfølgende kampanje om å kjenne på kroppsskam, for eksempel. Altså, vi får hele tiden høre at liksom, det ikke sånn det skal være, dette må bli bedre. Det finns alle varianter, alle grader. Men så må vi tenke at det en annen vei inn i skamfølelse. Og vi snakker ofte om at man blir påført for mye av noe negativt. Men så kan det være at man blir påført for lite av noe positivt. Og ofte så det samme mennesker som kan oppleve begge deler. Og da snakker vi om fenomener som trygg tilknytning, vi snakker om fenomener som oppmerksomhet. Det finns en rik litteratur etter hvert om nettopp om dette med, det var ikke det at jeg fikk så mye gærent, men det var at jeg ikke fikk så mye av det gode. Det noe man ikke har fått der, og dere har sett de fleste av dere. Hvis ikke så bare gå inn på YouTube og så se på still faces. Hva skjer med et barn på 12 måneder når mor bare skruer av mimikken og lager et stille, et dødt ansikt, sånn som psykoanalytikere ble fortalt at de skulle behandle sine pasienter. Gjør deg helt død og se hva som skjer. Jo, alle blir jo selvfølgelig veldig ulykkelig av det. Disse videoene sterke, for etter cirka 90 sekunder så dette verdens ulykkeligste barn. Det tar 90 sekunder å gjøre 12 måneder gammel baby ekstremt ulykkelig. Og hva det de stort sett alle gjør etter 90 sekunder? De vender seg vekk. De snur seg ut av situasjonen, og de opphever situasjonen. Da det fristende å begynne å tenke, dette noe de stadig vekk opplever? Så etter hvert så begynner de kanskje å forklare dette med at det vel noe med meg som ikke elskverdig. Altså at man begynner å internalisere den manglende responsen. Her kan vi, uten å hoppsi, indusere skyld. Skyld er en annen følelse enn skam. Så sier jeg at ja, dette kan være barna til rusmisbrukere. Dette kan være barna til spiseforstyrrete foreldre. Dette kan være barna til deprimerte foreldre, og så videre. For de vil kanskje gjerne, men de evner ikke å være der i disse møtene. Så det ikke en vei, det mange veier. Men noe kommer via mangel, og noe kommer ved kanskje at det for meget av noe som ikke skulle ha vært der. Litt som, hvorfor skam så problematisk da? Jo, blant annet det jo problematisk for oss som behandlere, fordi at den ødelegger hele yrket vårt. Som terapeut så har jeg en veldig stor tro på nytten av å snakke, og så holder jeg kjeft om det som viktigst. Jeg veldig glad for yrket mitt, jeg veldig glad for utdannelsen min, jeg har et sånn diplom, ikke på veggen, men i en eller annen skuff, hvor det står at jeg har sånn og sånn utdannelse som tilsier at jeg har ligget 2 timer i uka på en divan i minst 3 år. Jeg synes det var kjempenyttig. Kanskje ikke først og fremst for å liksom endelig forstå mora mi, men for å skjønne hvordan det å være pasient. Og det en ganske interessant erfaring. Jeg hadde en utrolig varm terapeut, kvinneterapeut. Jeg var veldig lei meg da jeg leste dødsannonsen i fjor. Men strengt altså fortalte jeg ikke noe av det som var viktig i mitt liv. For jeg tenkte at hvis jeg det, så liker jeg meg ikke. Så skammens karakter er jo nettopp unnvikelsen og tausheten. Sånn sett så er jo skammen den store sabotør av de virksomhetene vi har tro på. Den er antidialogisk. Og jobber vi med den skamfulle personen, jobber vi med den skamfulle rusavhengige, så kan vi som klinikere, som praktikere, vi kan kjenne på tap av vår ære, fordi at vi får det ikke til. Vi ser tilbakefallene,
Vi ser at de forteller halve historier. Vi ser at vi ikke helt opplever kontakten, og da kan vi miste troen på oss selv som gode hjelpere. Jeg har en viss oversikt over hvilke adferder og skal vi si diagnoser og patologier som frustrerer terapeuter mest. Og da det en viss sammenheng av og til, og så det også de samme pasientene som av og til får dårligst behandling. Fordi at det brudd i kontrakten om at åpenhet og ærlighet det som skal drive oss fremover. Litt har det med teori å gjøre, og skammen ble jo nesten ikke beskrevet i psykologisk litteratur før på slutten av forrige århundre. Sigmund Freud klarte å skrive 24 bind. Jeg har funnet skam. Jeg skal ikke si jeg har lest alle 24 helt ut. Men jeg finner skam to ganger der. Den ene han beskriver mennesket som var på fire bein, og så reiste seg, og så gikk det på to, homo erectus, og da så det at det hadde blottede kjønnsorganer, og så skrev Freud, da skammer han seg. Og så det en gang til som jeg ikke husker. Men de 24 bindene handler om skyld. Så det var ikke skam i psykologien før på slutten av forrige århundre. Dels har det med at vi begynner å, misforstå meg rett, gjenoppdage overgrepene. Og så får vi en del nye kliniske fenomener. Plutselig begynner vi å se fenomener som selvskade. Vi begynner å se fenomener som spiseforstyrrelser. Og vi begynner også å se psykologisk og medisinsk på rus, og at det ikke bare et moralsk problem. Vi begynner å ta det inn i faget vårt. I tillegg så begynner vi også å få noen teorier. Nemlig Freuds teorier om over jeg og sånn. De ikke anvendelige her. Men hva et selv? Selvfølelse. Vi begynner å snakke om selvfølelse. Og vi begynner også å få teorier om følelser. Sigmund Freud for eksempel var aldri opptatt av følelser. Og følelser, inntil for noen ti år tilbake, var primært noe som kvinner drev med. Men etter hvert så begynner vi å få rike affektteorier. Nemlig at følelsene, det ikke avfallsprodukter i livene våre. De primære motivasjonssystemer. Jeg har lyst til å føle lyst. Jeg vil gjerne unnslippe å være trist. Så de driver oss frem, og dermed får vi mye rikere teorier om hva et menneske og da trer skammen frem. Som en veldig sentral og essensiell følelse for veldig mye av den adferd vi har. Og en amerikansk psykolog på 70-tallet som heter Kaufman, han etablerer et veldig viktig begrep, skambaserte syndromer. Og der vi. Hva et shame-based syndrome? Jo, et shame-based syndrome gjerne der at man kjenner en skam, og så agerer man på den skammen, og så har det nok en effekt noen minutter eller timer, men etterpå så det mer skam. Det avhengigheten, det rusen, det selvskaden, det mange adferder rundt traumer, overgrep, og så videre. Det spiseforstyrrelsen. Av skam så får vi mer skam. Det det feltet vi virker mye i. Hva skammer man seg over da? Jeg tror det tusen skammer. Jeg skrev en gang en doktorgradsavhandling som blant annet handlet om skam. Jeg intervjuet personer med spiseforstyrrelser om skam, og de skammer seg over alt. En av dem skammet seg over at hun skammet seg. For det mente at så verdig menneske var ikke hun at hun egentlig hadde rett til å føle skam. Det fikk de ordentlige menneskene drive med. Utover det så skammet de seg over alt. Over å ha en diagnose, over å ikke kunne spise, for det kan ca. 5 milliarder mennesker på kloden stort sett. Hvis de har problemer, så det for det ikke finnes mat. Men her det nok av mat, og jeg vil ikke ha den. De skammer seg over kroppen, de skammer seg over leggene, de skammer seg over menstruasjon. Men svært mange av dem skammer seg nok også over å kjenne at jeg har ikke kontroll i mitt liv. Skammen over avhengigheten. Vi sier jo gjerne det at innsikt bra, men det ikke alltid det hjelper. Kjærlighet bra, men kokain kan trumfe kjærlighet. Det noe skuffende å jobbe med rus. Mennesker blir møtt med kjærlighet, men kokain bedre. Det trumfer. Dette kan Jørgen snakke mye om, for det skjer noe med belønningssystemer og hva som skjer i hjernene våre. Så ikke minst i et moderne samfunn som vårt, noe av det som faktisk skambelagt, det å ikke ha kontroll. Og vi har sånne illusioner om å ha kontroll som egentlig det umulig å leve opp til. Hvis vi ser litt på kultur. Jeg sier, det blitt umoderne å skamme seg? Noen sier det for lite skam. Det bare fordi de ikke følger med i timen. Kanskje en del av de store samtalen om skam borte. Vi bør skamme oss over, men det skammes veldig mye inne i garderobeskap.
i private rom. Mye av den kollektive samtalen om skam er kanskje ikke så tydelig til stede. Noen mener at ungdommen er skamløs og så videre. Det er den i hvert fall ikke. Men den er kanskje skamfull på tausere vis, fordi den er mer individualisert, den er mer privatisert. Den er mer personliggjort, og så flytter den seg litt rundt på kroppen. Mye klassisk skam har handlet om seksualitet. En av mine pasienter sa for 20 år siden, jeg skammet meg mer over å overspise enn å være utro, sier hun. Skammen flytter seg rundt på kroppen, den kan bevege seg mellom munnen og skrittet, for eksempel. Dette flytter seg med kulturer. Det er ikke umoderne å skamme seg, men det er kanskje vanskelig av og til å få tak i hvor denne skammen er. Og en måte å tenke på er at vi har hatt en slags tradisjonell skam. Hvis vi ser historisk på kulturen vår, så kan vi si at vi kommer fra et disiplinsamfunn. Disiplinsamfunnet har regler og gjerder og kaserner og fengsler, og vi blir disiplinerte og blir dresserte. Vi lever jo ikke der, vi har ikke så mye fengsler og kaserner, vi har banker og fitnesssentre. Og vi lever ikke i disiplinsamfunnet på den måten som handler om ytre disiplin. Vi lever mye mer med indre disiplin. Og det kaller noen for positivitetssamfunnet, nemlig positivitetssamfunnet sier at du kan egentlig bli alt. Det vet vi at vi ikke kan, men veldig mye tradisjonell skam har karakteren «jeg har gjort for mye ut av meg selv». Jeg vokste opp i Østerdalen. Vi hadde en samtale om oppvekst i Østerdalen før vi gikk inn her i dag. Jeg hadde en god venn oppi der som var odelsgutt, og han ble lykkelig homofil kelner i Oslo og sa fra seg odel. Slekta mente han hadde følt skam på dem. Han realiserte seg selv for mye utover en norm den gang, for lenge siden. Den skammen finnes absolutt fortsatt, kanskje sterkest gjort tydelig i en del nye innvandrergrupper som bærer med seg den kollektive skammen om ikke gjør for mye ut av deg selv. Mange av de mennesker vi møter, de har den, men de har også en annen skam, nemlig at du gjør for lite ut av seg selv. Det er ikke bare for mye selvrealisering, det er for lite selvrealisering. For de lever i en ny kultur. De lever i en kultur hvor man på mange måter skal være sin egen produsent. Du skal altså være en slags teaterprodusent som produserer din egen iscenesettelse av deg selv for å bli et rimelig vellykket menneske. Og så er det veldig vanskelig å vite hva er nok. Og da er det mange som står med en opplevelse av at her er det noe som mangler. Jeg er ikke god nok i dette prosjektet med selvrealisering. Så gammel og ny skam, for mye og for lite selvrealisering, møtes nok i våre kulturer på problematiske vis. En gang så var det noen unge mennesker som gikk ut og protesterte. Riktig nok så var det en stor protest i går i Oslo når det gjaldt ulv. Men da protesterte vi mot samfunn og system og strukturer. Og Ingunn Økland i Aftenposten skrev en oversikt over ny norsk kvinnelitteratur. Her finnes mange veldig gode forfattere. For eksempel Maria Kjos Fond, som har skrevet en fantastisk roman i år som heter Kinderhåret, som handler om overgrep og skam. Og hun sier at det disse beskriver er at selvkritikken har erstattet samfunnskritikken. I stedet for å ta det ut, så rammes man av at man ikke er god nok i dette. Så her er det også kulturelle temaer. Hvordan kommer skammen til uttrykk? Skammen kommer ofte til uttrykk som skam, som tilbaketrekning og taushet. Men den kan forkle seg, den kan ha masker, eller den kan ha andre stemmer. En klassiker er nettopp det flinke. Den som sier at, ja, dette er fint. Jeg har åpnet med broderi, har jeg broderi til. Dette er autentiske broderier, de henger i den klinikken som vi driver. Dette er hun som sier fint til alt, men under her står alt som ikke er fint. Hun er ulykkelig over alle de helsearbeidere hun har møtt, som har trodd på henne når hun sa fint. Så, god regel, hvis dere er interessert i hvordan folk har det, så må dere i hvert fall spørre tre ganger. Eller hva pleier mine pasienter å si? Hvordan har de det? Greit, sier de. Ja, hva er greit i dag da? Nei, i dag betyr greit, ikke greit, sier de. Det handler litt om vår genuine interesse. Vil vi vite, så kan vi ikke bare avfinne oss med oppsiden som fremstår ved en slags dyktighet og flinkhet. Det finnes mange andre stemmer, som jeg sier, den forbeholdende, som kommer til annenhver time. Selvfølgelig depresjon og skam er veldig nært forbundet, men så har vi jo liksom storheten. Jeg jobbet en gang på noe som heter Statens senter for barn- og ungdomspsykiatri. Det var et veldig bra sted, slik at det ble lagt ned. Og der var det nesten alltid en eller to gutter
som var innlagt der, som skulle bli fotballproffer i England, men de gadd ikke å trene. De hadde litt sånn oppblåst ideer om seg selv. Vi kaller det grandiositet. Det er veldig forståelig med denne narsissistiske reguleringen av selvfølelse, som vi sier. Hvis man har dårlig selvfølelse, så pumper ofte selvfølelsen opp, men da blir det ofte at mennesker kjører heis. De er ikke lavt der nede, men kjører opp og ned, opp og ned. Og i grandiositeten så kan de falle ned i fortvilelsen når de ser at de ikke blir møtt. Noen faller ned i et raseri, men andre faller ned i en slags type selvforakt. Så storheten skjuler av til en ganske dyp og intens skamfølelse. Og jeg må si, når vi møter mye skamløs adferd i rusverden, i avhengighetsverden, så møter vi mye skamløs adferd. Jeg tror knapt jeg har møtt et skamløst menneske. Jeg tenker at møter vi skamløs adferd, bak der så skjuler det seg ofte sterk og intens skam. Så se bak skamløsheten også. Og av og til så har jeg møtt unge gutter og jenter, 14-15 år gamle, som møter meg som gammel mann og behandler med en stor forakt. Herregud, hvem er du? Spiser du også? Så tenker jeg, møter jeg den forakten, så slapper jeg helt av. Den bare er en kamuflasje for en ganske stor selvforakt. Så ikke la oss forføre av en del av disse maskene vi møter. Jeg skal avrunde de siste 4 minutter mine. Det er for å si noe om at terapeutisk arbeid kan være ganske hardt, eller dette kan være våre klienter. Det trenger ikke å være oss. Jeg har veldig tro på behandling, men vi må også være realister på fenomener som tilbakefall, det er ting vi ikke får til, og så videre. Men i skammens perspektiv så er det viktig å huske på at, som jeg sa, behandling er en ramme for endring, men det kan også være rammen for retraumatisering, fordi vi i vår adferd, om vi er klønete, eller om vi ikke er skolerte, eller kanskje fordi vi er frustrerte for ikke få til kontakt, ikke få til jobben vår, så kan vi begynne å agere. Vi møter moralske dilemmaer, omsorg for barnet, hvordan familien din lider av dette, og så kan vi utagere det moralske dilemmaet ved for eksempel å moralisere. Eller vi kan bli grensekrenkende. Vi har ikke forståelsen for den nødvendige, gode skam, som heter diskresjon, takt og tone. Eller som Nietzsche sa, vi skal ikke finkle og tukle med alt. Ting kan godt være fred også. Skam er at folk trekker seg tilbake, hvor åpenhet er det vi tror på. Men de har ofte meget, meget gode grunner til å gjøre det, for det er noe som heter tillit, som en eller annen gang rørt for veldig, veldig lenge siden. Jeg skal ikke henfalle til billige poenger, men tillit på norsk staves likt begge veier. Så en terapeutisk holdning er ikke noe spesielt terapeutisk holdning. En terapeutisk holdning er bare et annet ord for det jeg kaller folkeskikk. Det er den genuine interessen for hvem vi møter. Selvfølgelig varme, engasjementet, men å være genuint interessert og nysgjerrig. Og jeg tror nysgjerrighet på hvem folk er, det er den viktigste kvaliteten foreldre møter barna sine med, og behandlere møter klientene sine med. Altså, hvem er egentlig du? Og ikke bare hvordan passer dette inn i dette standardiserte skjemaet. Jeg skal ikke dra det langt, men vi må nok jobbe med kulturelt og ta vare på det nysgjerrige språket, fordi det er mange som blir veldig opptatt av at vi skal liksom levere på visse kvaliteter, og da kan vi miste et perspektiv. Det blir mye juss, det blir mye kvantitet. Jeg har lært meg å si, dessverre så må vi unngå å ende i situasjonen hvor vi sier, først ryggen fri, så frie luftveier. Vi må passe på dette med å prøve å ha et nysgjerrig, interessert perspektiv. Jeg satt i et møte, morgenmøte for tid tilbake, hvor vi sier på morgenmøte, nå kommer hun igjen, og så sier alle, å herregud, kommer hun igjen. Og hun er så sensitiv, så det merker jeg allerede på parkeringsplassen. Så vi vet jo, uten å gå inn i terapisamtaler på det siste minuttet, men vi vet jo at liksom, grunnlaget for å kunne begynne å utfordre, er at det er et minste mål av kontakt i bunnen. Vi kan ikke bare begynne å utfordre, fordi da blir det som om vi kjefter på folk for at de ikke er motivert nok. Det må være et fellesskap av et minstemål av en slags type trygghet. Og da er det et kulturelt dilemma. Har vi tid til det? Behandling av skam tar kjempelang tid. Det er langsiktige prosjekter. Det er ikke gjort på poliklinikken våren 2019.
Dette er relasjoner som må jobbe sammen over lang tid. Men det går ofte veldig godt. En vei ut fra skam er ofte at man kommer et hakk videre, og så kjenner man sorgen. Det er trist at det ble sånn. Det er vondt at det ble sånn. Det å sørge er ofte dynamisk. Det er mye sunnere å sørge enn å skamme seg dypt og intenst. Så kan man bli sint, fortrinnsvis på den heldige måten som heter berettiget harme. Mange som skammer seg dypt og intenst, de mener at jeg har ikke rett til å være sint. Så det å kunne kjenne på sinne, da er vi et stykke videre. Og så er det noen som sier, må ikke kjenne på skyld. Jeg liker å si, må gjerne kjenne på skyld. For du har gjort mye dritt. Men som alt annet, det er et doseringsspørsmål. Skyld er et stort fremskritt for skam. Vi sier ofte at skam er global, men skyld er lokal. Skyld, jeg har gjort noe gærent. Skam, det er noe gærent med meg. I kulturen vår så snakker vi ofte om skam versus ære. I psykologien så snakker vi kanskje om skam versus å akseptere seg selv. Tusen takk.